Det er jo et stort gap, for å si det sånn. På videregående så får du nærmest alt inn med teskjei, og det innså jeg egentlig ikke på videregående, for jeg syntes det var hardt nok da, egentlig. Og spesielt i russetiden, for at du skulle liksom ha tid til å ha det gøy, og i tillegg så skulle du ha tid til å ha et godt snitt til å komme deg inn på det du ville, sant? Og det var jo ikke bare bare. Og så er det litt sånn på videregående at du kommer gjerne opp i ting som gjør at du kanskje blir lei deg og deprimert og sånn, og det er liksom ikke alltid en grei tid på videregående. Men du får liksom støtte hele veien, og det får du ikke på universitetet. Du har kanskje rådgivere der, men de er ikke like tilgjengelige. Du har ikke en like tilgjengelig lærer, så du kan spørre om ting hele veien. Du må spørre foreleseren, og det er kanskje forskjellig fra gang til gang. Sant? Og det er ingenting så obligatorisk, bortsett fra, der kommer det kjedelige, exfil, altså filosofi. Der, hvis du melder deg på seminarmodellen der, så er det obligatorisk. Og der må du ha, vi hadde sånn at vi måtte ha 2 av 3 flere valgstester for å fortsette. Det blir sannsynligvis annerledes, fordi at etter folk var ferdig med 2 av 3 tester, så stilte ingen på forelesning, og ingen stilte eller tok og leste boka i det hele tatt. Men seminarene må en ta for å kunne skrive hjemmeeksamen. Og det er det som er greit akkurat med det, er at en kan skrive den eksamen hjemme hvis en ønsker det. Du kan også ta den modellen sånn som det er på alle de andre, at en må klare seg selv og bare møte opp på en eksamen i en gymsal, rett og slett. Og skrive for hånd. Det er ikke vant med at du har gått på Nordahl Grieg. Skrive for hånd av alle ting. Så skrev 20 sider på psykologieksamen på 4 timer. Du har ikke hjelpemidler, du har 4 oppgaver du skal gjennom. Så det at overgangen var kjempestor. Men egentlig så var det en myk, hard start på en måte. Fordi at til neste halvår så skal vi ha 4 forelesninger i uka. Alle bøkene på engelsk. Vi har ikke en eneste bok på norsk. Det hadde vi første halvåret, da var det jo greit, og gikk det som var på norsk ganske fort. Det er ikke noen doble forelesninger sånn som vi hadde første halvåret. Sånn, så det er et veldig stort gap.